Today, one of our patrols was on a combat security patrol in Kesar. They were struck by an IED, an improvised explosive device, which killed one of our soldiers. Today, we're doing a ceremony to send his remains home to his family and home to the United States. Help. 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 Thank you for being here today. I want to thank the Norwegians for helping us out so much. Lord, we started out so bravely, and now we feel like we're sinking. We're afraid. Lord, please save us. We do not know where to turn for help, and so we cry out to you. We were so self-confident, so sure, and now we trust nothing. از طرف کلگی شما، از طرف مردم فاریاب، برشان تسلیت میگیم و ابراز همدردی میکنیم. یک راپور دیگر قبلا تقریبا 8-9 ماه قبل 12 نفر بچه‌های خورده طالبا برده بودند در پاکستان اینا را کلا ترنگ انتحاری داده پس آورده فعلا در فاریاب آورده میگه که ما معلومات دارم ولی چون از 4-5 منبع دولتی و طالبی برای ما رسیده یکی زیر در جان ما تیز کده مونده در ناموسا دیگرایشان هم برای هر مسئولین و هر کس یک دونه آماده شده برداقی وکیل با وکیل شورای ولایتی مردم ها گفتن که در مقابل یا باید دیشتا شاییم یا مرا میکشه یا که بلاخل دولت همکاری بکنیم ورق نوشته که این امیل در قیم نمی ورق ما ایترا می آمدیم گفتن در جلسه امنیت دولت همکاری بکنیم I sommer så tenkte jeg på at jeg faktisk skulle stanse i Maimane by og rusle meg en tur ned i byen her. Men i dag så angrer jeg på at jeg ikke gjorde det, for i dag vil det være helt umulig på grunn av at sikkerhetssituasjonen har blitt så forverret. Det opprørere som har valgt seg ut PRT-soldater og meg som mål, sammen med myndighetspersoner her i byen. حادثه ما در خانه بودیم از خانه طرف بازار برای جمعه بازار بود اونجا در جمعه بازار رفتیم از بازار موتر استاد موتر تا شدیم اونجا یک تعداد دوستا بود قوم هم طور مرا دید در دست همه سین در نفر چهارم دست ما رسید این پیجار کرد در دو متری ما این پیجار کرد The boy had injuries to his legs and possibly to his abdomen, so we took a look inside and he was okay. He has some injuries on his back also. He does. Yeah. Russisk underlag. Ja, russisk. این دوست از کدام شهیده هست از مردم های ملکی هست آقای لیله گفتن Jeg spør meg, hva er det som motiverer en ung gutt på 16 år til å gå og drepe seg på en måte der? Sånn fra med et norsk hjerte og norsk hode, så synes jeg det er forferdelig.
men så må vi ikke glemme at dette er Afghanistan. Og at det er sånn de tenker å handle her nede. Dette er ganske vanlig. Så ser vi også at hvis vi ikke gjør noe, så blir jo vi og myndighetene sett på som ufattelig talentløse. Så her i Afghanistan så handler det om å vise seg å være den sterkeste gutten i gata. Vi har nå redusert opprørernes evne til å lede og også kommunisere med hverandre. Nå er det ikke så kult å være opprørsleder lenger. Vi har fått støtte av spesialstyrka som har vært i Faryab og jobbet mot Taliban sitt ledernettverk og fått fjernet mange av nøkkelfigurene i Taliban. Det er nok en kortsiktig effekt vi har oppnådd. Snart så vil det gro opp nye ledere, overta ansvar og så videre. Men fighterne som er villige til å la seg reintegrere skal samles i et sikkert område der de blir tatt vare på, gitt mat, gitt sikkerhet. Der de etter hvert skal få tilbud om utdanning til en andre karriere. Skal du ha livet meg i skjus? Nei. Salam. Salam. Salam aleikum. I'm Rune Solberg, PRT-sjef. Kommandant PRT-sjef. Veldig bra å få treffe dere her nå. Jeg har sett frem til å møte dere her i Maimane. Kan vi sette oss ned, eller? Bare. Vil du ha te? Takk skal du ha. Hvor kommer du fra? Etasj. Vi har jo sikkert vært og slåss mot deg og styrken din oppe i Belgerak, vi. Det er godt henne. Da har vi jo noe å snakke om, da. Er du pashtuner? Hva gjorde du da før du overga deg til provinsmyndighetene? قاتل طالبان بدیم دیگه قاتل طالبان بدیم کدام اکسال عملی به دولت افغانستان نداشتیم و هیچ کدام چیزی نداشتیم قاتل طالبان بدیم دیگه قاتل طالبان یک گروه مستقلی داشتیم علیه دولت و علیه خارجان می جنگیدیم یا من dette forstår jeg ikke helt fordi hva var det med staten som gjorde at du fikk så dårlig forhold til de afghanske myndighetene شما حالی هم شاید هم در جریان باشیم در ولسوالی قرماچ بسیار یک حالت برهانی دارد برهانی یعنی یک حالت شدید حالت خراب اداره خراب اداره فاسد از طریق پلیس Men husk på da at det har vært krig i Afghanistan i 30 år. Og det er ikke bare å knipse i fingrene og tro at alt skal bli så mye bedre i løpet av kort tid. Hordan, av Shirin, Nadorim, av Shuras, enn må مردم دولت وعده کرده بود ده شما چه میکنه مکتب نداریم کلینیک نداریم یک مریض شویم از همونجا ما با 5 ساعت ده سرک ده خط میاییم باز ده مویتر نزدیک میشیم و تروی دو شو نو اون فرامتیا تیل افغانستان والا نظر ما بسیار در آینده افغانستان خوب نیست چون که امنیت روز به روز خراب می شود پیشرفت ها کم می شود و هرچی امنیت که از خراب می شود و از زمه خاطر روز به روز خراب می شود دیگه من چندان عقیده خوبی ندارم بر آینده ای دولت
Men jeg tror det er viktig å ha et håp, altså. Å ha trua på fremtiden. فعلا بعض گروپایی که آماده است برای اینکه بیاید در پروسه ملحق شوند منتظر یعنی دو گپ هستیم ما ترنینگشان در کجا داده میشه توسط کی اگر اینا نخواهند در پلیس محلی This is an Afghan program led by the Afghans, not by the international forces. The PRT will not train any reconcilies. We will not house any reconcilies. We will not feed any reconciliers. That is your job. And it's also your job to find a practical solution to this program. We will support you with ideas. We could probably give you some other support as well, but money, that's another case. Then the international forces will probably be able to provide that. تبدیل میشه به جای، تبدیل میشه به پروژه ترینینگ. خیلی مالی چی هست؟ جای چی هست؟ But we will never be able to organize this. The organization will be conducted by you. اونا ما را کمک نکنه و شما که در این رابطه که پروگرام نداشته باشیم ما قطعا نمیتونیم اینا یا در رای بینیمونی در رابطه با سول در ملایت که در مجلس نداریم. Nå ble jeg litt irritert da. Vi er vant til at vi fikser ting for dem, og nå må de fikse det selv. Og dette her er den viktigste prosessen som nå startet og kommer til å gå i Afghanistan i flere år fremover. Og det er ikke vi som skal ordne denne prosessen for dem. De praktiske tiltakene de fikser selv. Det vi ser når vi drar rundt i de porstunske områdene, er jo at utviklingen har kommet mye kortere i de porstunske områdene. I denne situasjonen, der du har fått en stor avstand mellom porstunere, som ikke har fått noe, og det usbekiske flertallet, så er det altså oppstått en spenning. Den porstunske befolkningen er jo mistroiske og utviser et hat da, mot de som er satt til å lede denne provinsen. Å komme oss inn til Gagdala, men å få med seg ANSF, afghanske sikkerhetsstyrkene, er jo ikke sikkert. Salam alaikum. Salam alaikum. How are you? Good afternoon. How are you? Yeah, thanks. I'm fine. Thanks. And you? How are you? Can you speak a little bit English? Yes, I little speak English. I do not actually need an interpreter then. Yeah. No, no, no. I'm Pashtun. Are you Pashtun? Yes. Name on a... Yeah, Gagdala. Dushanbe, Yakshanbe, Mali, we Mamadasa. Can go either on Sunday or on Monday. Okay. Yeah. Start on Sunday or yeah. Monday. Okay, that's now fine. Now I'm ready. You're ready? Yes. Very good. Very good. Okay, see you then. Okay. Det er jo viktig nå at vi får de soldatene fra brigaden din og kanskje støtta med PRT-enheten ut i dalføret her. Dere der bombarder meg kunne. Kjære trapp i dere ikke. همی طالبایی که می گریزه او را با سلاح و تفنگ دیدن او را بمبار میکنه او را میکشه من ویلت لیت ja, det kan jeg sikkert gjøre jeg tror jo når vi rykker fram med en så stor styrke her da, så vil det kanskje ikke være igjen veldig mange talibanere i det området når vi kommer fram vi har nok litt forskjellig filosofi her. Det som skjer da, når du står igjen der, så vil jeg ha en min ups da, kan du si. Står igjen der, og så drar jeg ut,
و هر سامان تیل می نوبس چه هم داری سر؟ عمر بله عمر کنی این تلفونی بایر هوی دو مشکل نه کندک بری ما تلفون کرد که کدام مشکل نباشه خدیف سماس بگید اوکی Poenget mitt er at jeg ønsker at vi kanskje utvider denne sikkerhetsbobla rundt Galbala til å bli enda større. Kulle, jeg er ikke skjedd bare. Både nemme der er ikke terap dusjmann bare, og nemme terap dus bare, bare bare ikke har en muskulat på i dem ikke. Helt enig, da er vi helt enige. Vi skimmer faktisk, men takk. Seis. Rokkene er ikke passet deg der, kom. Skal du ikke ha kjennes Goodbye. The operation or the planning is ongoing, and we will start the operation towards Almar on Friday to move into the Pashtun areas. This will be our last mission. You all know what happened when we go into Galbala, so let's cross our fingers. Vi var jo i Galbala i august, og den gangen så ble vi stoppet av Taliban. Vi ble beskutt, og vi valgte å avbryte. Nå kommer vi tilbake med en mye mer robust styrke. Jeg tror at det vil gå greit å komme seg inn til Galbala. Vi skal få linjeministrene ut for å sette seg ned med lokalbefolkningen og diskutere hvordan denne veien skal bygges, hvem kan sørge for sikkerhet, og det samme med den helseklinikken. So, where is the Brigade XO? He's here, but we don't know where. Okay, so I will try to link up with him and follow him from now. Is he there? Is that the guy? Hey. Salam alaikum. Good morning, sir. Yeah, good morning. Morning. Good morning, Inna. Salam alaikum. Salam. Morning. Okay. Now we have been coordinating, so my advice for you now is that the ANA can start their approach towards Baghdisi and secure Baghdisi. And I will link up with my command post and follow you. We are waiting for you now. Let's go! Baghdisi er den siste usbekiske landsbyen som vi har kjørt gjennom. Og nå kjører vi altså ut fra det usbekiske området inn i det pashtunske området. Og her ser vi at forholdene endrer seg. Det er mye mer fattigdom, og du ser at folk sliter mer i de områdene her. Magar. ما اردوی ملی هستیم از جزء یزیم دولت هستیم به خاطر خدمت شما آمدیم ما این فرمه که پوشیدیم امید دریشی را که پوشیدیم به خاطر خدمت شما پوشیدیم سر دولت حق دارین که سرک برای تنجور کنه شفاخانه برای تنجور کنه مکتب برای تنجور کنه مثل ممالک دنیا ما هم زندگی خوب باید داشته باشیم یه نفرمه که مریض شو از همینجا بدست بپای هستیم کدام مهمات تیتر چیزار و ماشین نداره که در المار برسنیم با رامی مورا او کی دکړې ده هالو بله بله سلام علیکم هالو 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 ورته بیا ورسته خبرې جلاله کې علي مقصد دی چې Det som han har sagt til lokalbefolkningen her nå, er jo at han har lovt dem masse ting som jeg vet han ikke kan levere, og jeg vet ikke vil bli levert av hverken hjelpeorganisasjoner eller NATO. Her kjiz ikke darin. Sari hukumat darin, sari talib darin, sari herkes darin. Am ikke tau bare mabedene mabret han kjiz ikke. Vi må også skru ned forventningene. Og heller spille ball litt over til de lokale. Hva kan du bidra med for å skape en framtid for deg selv og for din landsby? The infant mortality in this village. How many children are dying every year?
100 تک زیاد میبره. Over 100. Per year. Per year. Oh, that's money. زیاد میگم خدمت میگه چه بالا میگم مردم گل میگم. بسیار میزه اگر شما ور یک یک چی میکنه علی کل تباه میشه. No, the production is a lot because there are a lot they make a lot of kills, so that's why they die. چی دونه بچه دارن؟ چند تا زن دارن؟ 3 wives. چند تا؟ And how many kids do you have? دیگه چه مرد؟ 30. دیگه چه مرد؟ بگو چه دونه مانده؟ 7 دونه مرد. The timing for tomorrow. With the big shura, when will it be and where will it be held? And you and I should not promise too much development. That should be promised by the authority. Well, the PRT cannot take part in construction and building. I don't have any equipment. The construction part will be done by the Afghans. Assalamu alaikum. You are our guest. Tashakkur. You know Kabir Khan? I know Kabir Khan. These are all his friends, relatives. Coming from this village, the elders. با شروع صحبت بسم الله الرحمن الرحیم به اجازه کماندان پیارتی و ولسوال صاحب و رئیس صاحب اردو و کماندان صاحب امنیه اول به نمایندگی مردم غلبله تشریف آوری شما را خانه غړی یو ملت غلبله رئیس سیاتامی I think it's important to get the representatives from the provincial authorities into your village to let them know and learn about your challenges. اینجا زمین گروپ های پیارتی که اکثرش هم زمین نروی می شود با دو تا موتر سفید و بدون سلام در همین منطقه می آمد در او سرادت دیکل ما و شما با قدرت زیاد رفتن نمی تنه اونا اونجا شوال سپری می کن از طرف همی دوستای خارجی در مردم وعده داده شده در طول یه 7-8 سال که حکومت کرده در میان آمده اینا میگن همی وعده کده اینا خو بیخی ما مردم رو بیخی چنبرا ساخت میگن ما میگه بیخی خسته شدیم 9 سال میشه که دولت کرده آمدن 2 سال میشه طالب بر آمدن Right now there are too many decisions that are being made in Kabul and almost no real decisions are being made at the provincial level. رئیس معرف رئیس پایدامه میگه با ما امنیتی روان میکنین یا پس بریم علی خودش یه نظر نیرو به پیش رویش هست این نمیه آیا دیگه وقتی کجا میه خواه ما امنیت شما به گردن گرفتیم ما تضمیم کردیم I will not leave, I will wait until if there will be a new meeting with the ministers. Will the 9 ministers come? Jeg er svært skuffa nå over at linneministeren fra Farab ikke er han som ansvarlig for veiutbygging og sånn. Han burde absolutt vært her nå. Why do they do this? Jeg vet ikke om planen jeg har hatt nå. Kverner opp i høyene nå. صبح رسختی است. همین صبح رسختی سربازای ماست. Tomorrow. Tomorrow is Arafat day. Ah. Tomorrow. Yeah, tomorrow. We didn't know that. This operation after Eid celebration. Ambas Arafat ki kare bakari tere. I need some interpretation. Arafat? Yes, it's Arafat day. Holiday tomorrow. And why haven't they been able to tell us that? You have arranged everything with the ANA and ANP. So you should be as impolite you can be. In the Afghan way, in order to understand that I'm pissed now. Yeah. Yes. I think the best thing is to head back. Jeg trodde det skulle være lettere å få afghanske myndigheter og afghanske sikkerhetsstyrker på å være med den strategien som man i fellesskap dro opp for et halvår siden. Jeg har hele tiden siden jeg kom hit prøvd å fortelle dem og motivere dem til å tenke helhetlig, lage en langsiktig sikkerhetsplan som også involverer utvikling og godt styresett.
Men det har jeg altså ikke lykkes med her nede. PRT-en med den militære komponenten her er jo egentlig ikke ressurssatt til å drive med politisk påvirkning som dette er. Norge burde ha bidratt i mye større grad i forhold til å drive sivilt utviklingsarbeid i forhold. Right now, what is prepared already is the tower. The tower is already prepared. They have built here a kind of dining room, a very small one, but that's already started. Did they? And they have to judge me, right? Yes, it will be a open air concrete masonry built with a cover. And the well is functioning. It's working well now, is it? It's being diluted. Good. If you've grown up with this in your system, you should be okay. But if you haven't, like us, we come from areas where we're not used to this type of water, it'll make us sick. Ma nazar ma yaste ke mu kontinera ba shakle utaqre hayshi da mu jad sakhta shava. Moody and the contractor will look into it and see if it's possible. But we don't change things totally. The kitchen will be here. خوبه است. این تابخانهش خورده است. Yeah, but you have to eat in shifts. And during the spring, summer, and early autumn, you can sit outside. تابستان اینجا بس نفر بودیم. بس نفر بودیم. خیمه هم نداشتیم. اما گرمی هم اونجا ما تیر کردیم تا زمستانه. من حالا زمستان است گذیبر. زمستان است حالا نه کنتونر است. نه پایرخونه است. دو نیم ساعت همونجا دو نفر استاد میشه. دو نفر پایردار است. شو. You don't need to sleep here. Yeah. If you man some positions during the night and the day and have a rotation system, yeah. You don't need to stay and sleep here. مشکل است که شو که یک گروه نباید فاصله را زیاد است یک کیلومتر است. اینجا هر دقیقه دیگه پیرا رفت و آمدن نمیتونن. No. So that's why it will be. Aren't your soldiers in good shape? They need to be strong in their legs and they should take it as a daily training. In Norway, we have a border between Norway and Russia. And some of the guard positions are up on the high mountains. And they have to walk during daytime and nighttime, and even when it's snowing. And that is far up north, very close to the North Pole. De konstruerer jo en del problemer for seg selv når de ikke kan gå den halvannen kilometeren her som de kunne gjort en 2-3 ganger i døgnet. It should not be a problem for you to walk from the combat outpost to this outpost every day. Og vi har klart å få grensepolitiet til å stå der hele perioden. Det har ikke vært enkelt. Så ble de engasjert av insurgents både nord, vest og øst fra fem stillinger. Ja. Sivile inne i landsbyen var med og både raida og satte fyr på lastebilene. Alle ti brenner. Ja. Tre av vognførerne på lastebilene ble tatt ut av kjøretøyene og regelrett henrettet på utsida av insurgentsene.
Alt var klargjort der oppe nå for å få satt ting på plass. Så dette setter jo egentlig evnen til grensepolitiet til å overleve i det området der over vinteren kraftig tilbake. Taliban vil være her uansett. Vi klarer nok aldri å bekjempe Taliban. Det er i hvert fall min spådom. Ergo så må man altså finne en politisk løsning der Taliban er en del av den politiske løsningen i fremtiden. Menneskerettigheter og kvinners rettigheter og sånn, det er ikke noe vits å tenke tanken engang. Og det er en sånn smertelig erkjennelse, tror jeg, for mange. Men jeg tror ikke det er noe nøy utenom. Today, my command of PRT Maimane is history. It has been six challenging, but most of all interesting months. 6 months that I will remember for the rest of my life. The aim has been that the ANP and the ANA step by step should become able to independently maintain the security in this province. Unfortunately, we see that the insurgency gains strength in Faryab. I see that the funding is being used in a way that enforces the NGO's role in the province on the expense of the province authorities. That is a shame, as this province needs a strong leadership that is perceived as trustworthy by the local populace. The trust between the government and the population is what is needed to discredit and isolate the insurgency here in Faryab. Man kan jo stille spørsmål om ikke måten det er blitt gjort på. Jeg har faktisk vært med på å fasilitere for opprøret, spesielt i de pashtunske områdene i denne provinsen. Av og til så føler jeg at virkelighetsoppfatningen hjemme ikke er helt klar å henge med, og så ha trekk på hvor anstrengt situasjonen er her i forhold. Både for folk i Afghanistan og for oss her hjemme. Og for dette har dere min, regjeringens og hele det norske samfunnets dype respekt og anerkjennelse. Takk for det. Om norske myndigheter er interessert i det beste for Afghanistan, det spørsmålet skal du stille tilbake til de norske myndighetene. Hahaha.